Det åpningskveld for den nye utstillingen på AlaudaE. Det en del folk på stedet. Og om det blir noen åpningstaller, det vet jeg ikke. Jeg har noen reklamer med for å filme det. Da. Ingen røde lapper på kunsten. Men kanskje den god. Så I hvert fall bra stemning her I kveld. Så får vi se hva som skjer. Kommer det åpningstall, så kommer vi med I den offisielle videoen, men det jo spansk selvfølgelig. Nei, det en greie kveld. Har du da dette her? Det dels ganske interessant. Jeg skal I hvert fall si litt informasjon på veggene. Kunst, eller hei?